en ting som vi må få til denne uka her, heter Christian Borch, som han NRK-legende. Jobbet der som nyhetsanker og han legende I NRK-systemet. Han kommer inn på en podcast, og jeg har lyst til å gjøre det noe litt annet enn å bare ha det inne på podcastrommet der. Så det har vært veldig kult hvis alle sammen kunne samle seg inn I en ring midt ute på her og lyse at det riktig, og at vi setter opp som en sånn publikumsgreie. Så hvis vi kan få til det I løpet av uka, så det vært kjempegøy. Han kommer inn på torsdag. Du vet jo ikke helt hva det kommer til å bli enda. Designe lokalene. Det like moro som første gang. Like moro som da vi flyttet inn I sjette. Det og her har vi, dette trappa som kommer opp fra sjette etasje. Den kommer opp her. Den kommer opp her sånn. Det var med glassrute og hele pakka blir veldig fancy. Og så får vi jo, her blir det nye kontorpulter, møterom. Vi skal ha et sånn jungelmøterom der borte, et atrium her. Det gøy å flytte, ass. Heldigvis det bare et par meter opp. Jeg har ingen interesse av å skru ned farten I det hele tatt. Gjennom hele 2018 så har vi bare brukt masse penger, satsa, rekruttert. Og da, jeg husker da vi var I New York I sommer. Det var en stor overgang, 30 kvadrat I Møllergata til 350 I Storgata. Så nå driver vi og titter på nye lokaler her I New York. Da begynte det å bruse I kroppen, og tanken på det å kanskje kunne få et kontor I utlandet. Så nå vurderer vi å enten sette opp et litt satellittkontor I New York City, eller I Silicon Valley. New York City, fordi det agency mekka, og I Silicon Valley, for der har du alle selskaper som skal vokse. Og det jo sånne selskaper vi synes gøy å jobbe med. Så må vi ikke bremse, men da må vi plutselig begynne å skape ambassadører og følgere og gjøre hele greia I statene. Det kan bli tøft. Men nå et eksempel på at vi har klart det. Thomas Gabestad, som vi skal møte nå, har vært en ivrig følger med kompers og en veldig kul støttespiller på sidelinjen. Nå skal vi ha et møte, og han startet først å følge oss for godt over et år siden. Og nå får vi et møte. Her nå, så forventer jeg at de andre podcastene jeg har delt også har det samme type innholdet, og ikke minst at det dere kommer til å produsere fremover vil også være denne graden her som klarte å underholde meg på den måten at jeg velger å følge. Mm. Så neste gang du publiserer den, så skal jeg få den med meg. Ja, men Thomas, det her blir jo økonomi med humor, ikke sant? Ja, det jo ekkelt. Hør du når du sier, altså, jeg kan jo spille på, nå husker ikke jeg hva FN I CFO Chief Officer. Det så klassisk, for vi har jo en del CFO-er, hvordan vi kan motbevise at vi I hvert fall ikke f***et officers. Litt annen måte, fordi vi har en gjest som vi veldig stolte av å ha med I podcastserien vår. Christian Borch, kjent fra, du jo en NRK-legende, og en legende på ganske mange måter. Det? Jeg merker jo at jeg jo starstruck når du kommer inn døra her. Jeg skjelver litt av det, men det tror jeg kommer til å bedre seg litt utover. Du virker ikke spesielt slått ut. Ja, synes du ikke det? Etter objektive kriterier. Nei, du gjør ikke det, altså. Vi tar gjerne et spørsmål til fra publikum, ja. Takk. Det greit, Marias. Kjør på. Du her med definert som publikum, ja. Ja, men også tilliten til NRKs journalister var mye høyere
en til journalistene I de andre mediehusene. Så tenker jeg også at I og med at det en, altså, det statsfinansiert, at man ikke har de samme interessene som de andre mediehusene, hvor man blir styrt av kommersielle hensyn. Ikke sant? Ja, altså det jo en, det jo igjen tilbake til dette jeg sier med at tingene henger ihop, altså de påvirker hverandre, de blir altså symbiotiske på en måte. Og det jo helt klart at de mediehusene som da drives av kommersielle hensyn primært, og som formulerer journalistikken med sikte på salg, de har allerede sviktet tilliten I utgangspunktet, fordi medienes oppgave jo å bringe sannheten frem, ikke sant? Og fortelle hvordan tingene faktisk This is my story. So CompEdge is a continuously evolving puzzle. The individual puzzle pieces are represented by the creators who work here, our ambassadors, our clients, and even our competitors, each component contributing to CompEdge's overall existence. In our case, the puzzle will never be completed. We will never stop adding new pieces to the puzzle, because there is no limit to how grand CompEdge can and will be. As new members join the CompEdge family, as new clients are welcomed aboard, as CompEdge ventures around the world, we will add more pieces to the puzzle, our puzzle. A puzzle that looks like no other, a puzzle that is CompEdge. So this is what I was thinking of when I was going through this process. And so I think that as a concept could be really cool. That was really, that well, was... yeah, I'm almost crying. yeah. That's awesome. Wow, Jordan, you really nailed it. Stop, I'm so happy that you like it. That's exactly what we want to happen to the people who are a part of our community. We want them to feel something.